Hjertelig velkommen alle sammen hit til Brille. Med oss i dag har vi fire unge forskere som har gjort hver sine banebrytende eksperimenter og tester. Førstemann har forsket på hvor lenge er det mulig å utgi seg for å være Anders Basmo Kristiansen under innspillingen av Lillehammer, før man blir avslørt hele Norges Steinar Sagen. Han har nylig gjort et eksperiment hvor han er blitt dratt etter en hest i vill galopp for å se hva som skal til for å oppnå kronisk yrkesskade innenfor programlederyrket. Henrik Elvestad, velkommen! Og han har viet sitt liv til å bevise hypotesen om at folk i Porsgrunn opprinnelig stammer fra skiensfolk. Så den kom drivende ned Skiensherva på en balsaflåte. Jeg snakker selvfølgelig om Telemarks egen Thor Heyerdahl, Bård Tufte Johansen! Og med oss i dag har vi også en nykommer. Hun er aktuell med ny humorsatsning her på NRK. Og ikke minst skuespiller på det norske teatret og spiller for tiden i musikalen Evita, fattigjenta fra småbyslommen som ble Argentinas første dame, Kristin Grue. Velkommen! Kristin, spesielt velkommen til deg. Du er altså med i Evita, og da går ut fra at du også spiller Evita selv. Nei, det gjør jeg ikke. Nei. Men jeg spiller utrolig mye andre roller. Jeg spiller aristokrat, arbeider og sørgende. Og så spiller jeg litt sånn Evita-skyggeaktig dame på en catwalk. Og så spiller jeg arbeideren og aristokrat og sørgende dame. Wow, wow, så flott å ha fått så mange roller. Er det finere å få mange roller enn å få én? Bare? Ja, fantastisk. Det er det. Så masse bittesmå roller. Men hva må være vanskelig? Først er det sørgende, og så skal det være aristokrat. Da er det jo sånn, da. Det er bare å bytte, men det er bare å gå liksom inn i sørgende og bare ha et kroppsspråk med. Sånn aristokrat, så er det bare å liksom... Ja, for det er aristokrat. Ja, det er sånn aristokraten er, ja. Det er en meget bra aristokrat. Jeg ser at du er skuespiller. Ok, da er det klart for dagens aller første lille, ikke ment for munnen, men for hodet. Jeg snakker om nøtt! Da skal det handle om ting som først er der, og så plutselig forsvinner. Litt sånn en dårlig samvittighet når du går opp på henne som Maurits. Tenk på at det er forferdelig at unger skal drive og jobbe hele døgnet og lage, og så... Nei, se på den! Den var billig! Så følg nøye med nå, og vær klar for å ikke skjønne været, ok? Her, oppe i denne kolben her, så har jeg helt vanlig vann, ikke sant? Skjønner ingenting. Noen faller av lass allerede her. Og så tar jeg denne glasspinnen oppi, ikke sant? Så ser det sånn ut. Fantastisk, kjempebra. Ikke den ironiske tonen, dette er veldig spennende. Jeg syns ikke noe spesielt ved det. Og så tar jeg opp dette glasset her, hvor det er helt vanlig matolje. Men følg med nå når jeg putter glasspinnen opp i matoljen. Hei, hei, hei! Da, ha! Borte? Ha! Må du ha den opp i vannet før du tar den opp i oljen? Svaret på det. For du gjorde det begge gangene. Jeg vet det. Jeg gjorde det bare for å vise forskjell. Den går tann rett opp i oljen, følg med nå. Jeg er sikker på at det er vann. Du har oppi der, ikke noe rart. Æsj! Ja, det er helt vanlig vann. Helt vanlig vann. Okay. Det er noe beste vann jeg har smakt faktisk. Du skal ikke sage så godt. Jeg gjør det for vitenskapen, Bård. Ja. Men det er jo helt åpenbart trolldom. Det er magi, dette her. Det blander seg ikke med vann der nede. Det skiller seg. Det blir veldig sånn... Jeg hadde ikke fysikk på skolen til jeg tok det der faget røyke hasj i skauen bak gymsalen. For det ga mer studiekompetanse den gangen. Det. I fremtiden vil folk røyke veldig mye hasj. Det er lurt å ha et par kjallrende vest. Så du så ikke det, men du så masse annet rart inni deg. Følte jo der og da veldig mye ut av det faget, men sånn i etterkant så angrer jeg jo selvfølgelig. Men det... Ja, men for det første... Kan de ikke bare forklares, kan vi ikke bare si ok, det er en illusjon, det er magi, du er en Haraldino som man driver og tryller for oss, kan du ikke sage en fyr i to, så jeg blir ferdig med det? Jeg synes ikke det er... Ja, jeg skjønner at den blir borte, at det er noen brytningsgreier og noe lys... Jeg likte veldig godt at du kalte meg Haraldino. Ja. Haraldino! Men det er du blir lei av Haraldino, den evinnelige olje- og glasstriks hans. Ja, men det er så på at du hadde gått videre i Norske Talenter med det der. Ja, det mener jeg. Første runde. I første runde har gått videre med det i vannet. Hvis du i tillegg hadde hatt en flerkulturell bakgrunn, så hadde han der Adil begynt å grine. Og det sitter sånn.
Harald. Når jeg ser du tar den der pinnen ned I olja, jeg blir så stolt. Det sånn, Norge, det sannsynligvis det råeste pinnen ned I mat og øyeblikket vi noen gang har hatt. Og så har vi sagt at Oslo var... Følg med, nå skal du se et utrolig tilleggseksperiment. Nei. Ja, det ganske, det første runde I norske talenter. Men se nå, da. Her, det ikke noe pinne, jo. Og det han, gitt. Applaus for naturlovene, folkens. Og hvordan dette mulig? Hvorfor går det an? Du blir forbannet, du, Harald. Nei, jeg blir forelsket. Okay. Har du med det der coveret til Dark Side of the Moon å gjøre? Jeg føler at det har noe med det der... Prismegreier og sånt. Noe brytning og noe greier. Det du inne på noe, harskutt. Det sier det, ja. Det har noe med Pink Floyd å gjøre. Du får alltid rett følge siden, da. Et av coverne forklarer det. Et av Pink Floyd. Alt der. Det Dark Side of the Moon, dette. Beste skolen du kan ha, det sitter og stirrer på platecover I timesvis. Det ikke noe, dette ikke noe pensum på videregående å putte glasspinner opp I olje. Det ikke noe... Ja, nå igjen glasspinn opp I oljetime, så velkommen. Der. Det jo ikke aldri lært. Du kan ikke si at det barnelærdom, det det jo ikke. Men altså, prøv å tenke... Jeg må bare stille et lite hint. Hvorfor ser vi pinnen I vannet, egentlig? Fordi den der, det jo en pinne der, det ikke så rart. Fordi vi ikke blinde svaret på det. Derfor ja, ser vi den. Men vi ser den fordi hvis lyset bare hadde gått tvers gjennom pinnen uten at pinnen satt sitt merke på lyset, ville vi sett pinnen da. Mon tro? For det var annen tetthet enn vann eller noe sånt. Da. Nei! Jeg føler det tilbake på skolebenken. Jeg er ikke feil! Ja. Men altså, du så ung, jeg har nettopp kommet ut av skolen. Jeg fikk sekser I naturfag også. Gjorde du det? Det var fordi jeg pugga uten å lære. Ja, men du må... Pugge uten å lære, ja. Men du har utdannet skuespiller I Sverige, det ikke det? Ja, jeg går på Blindern nå. Kan ikke du prøve å svare på svensk, så kanskje du... Kan svensk det liksom kunnskapens språk. Ok, jeg tenker så her. Jeg hører det noe på vei et eller annet her. Det noe med oljen, tykker jeg. Det den svenske med... flotte jente. Kan jeg ha med oljen? Det dansk. Ja, dansk. Slitsom irritert. Hvorfor du Danmark med en norsk-svensk? Jeg vet ikke. Jeg blir med her. Okay. Ja, men jeg tror det noe med... Jeg tenker ljus og olje og refleksjoner. Du, kan det være noe? Hør på svenskene. De kan dette her. Men jeg vet inget. Ok, da. Jeg vet heller ikke noe. Nei. Jeg vet ingenting. Ok, deres svar at det noe med lys og oljen, og deres svar at det var ikke... Brytingsgreier med oljelyser faller feil. Ja, Pink Floyd. Nå skal jeg forklare. Når lyset går gjennom vannet og treffer glasspinnen, så brytes lyset litt, det skifter litt retning, ikke sant? Det derfor vi ser glasspinnen, mens oljen og glasspinnen har samme brytningsindeks. De bryter lyset likt. Så når lyset treffer glasspinnen I oljen, så fortsetter bare rett frem. Derfor så ser vi ikke glasspinnen. Og det blir et kvart poeng til det svenske charmerende laget! Men så, dette jo ikke perfekt hvis du skal for eksempel stjæle noe på glassmagasinet, så kan du fylle et badekar med olje, og fylle krystall og glass, og så bare... Ha det bra, jeg stikker ut I denne badekar med olje! Ha det! For å gjøre fremskritt vitenskapen totalt avhengig av mennesker med lav moral og ubegrenset tilgang på dyr, også kjent som eksperimenter. Og I 1931 oppdro psykologekteparet Winthrop og Luella Kellogg sønnen sin Donald og skimpansen Gua helt likt for å finne ut hva ved menneskers og apers atferd som var medfødt og hva som var tillært. Og her kan vi se et klipp fra den gangen. De gjør et såkalt hatt på hodetest, hvor skimpansebarnet da tar av seg hatten med en gang, mens menneskebarnet da bruker litt lengre tid på det, og til slutt må få hjelp av sin gode venn. Og her tester de at menneskebarn kilende, og at apebarn akkurat like kilende. Ikke det koselig? Kilende med en penn? Med en fjær. Jeg blir så rart at jeg synes at apen søtere enn babyen. Jeg normal? Du, jeg helt enig.
veldig søt. Mm, veldig søt. Ja. Hadde jeg kunnet velge om igjen med å få barn og få ape, så hadde jeg valgt ape. Ok, men da, nå kommer liksom oppgaven da. Da Donald, altså menneskesønnen da, var 16 måneder gammel, så avbrøt ekteparet Kellogg dette eksperimentet. Hvorfor valgte de å avbryte? Jeg tror at i det øyeblikket apen prøvde å pare seg med guttungen, så var det eksperimentet over. Nå kutter vi, nå palmer vi ut den forbannet apen. Det var, altså, det var en grunn. Det var på en måte noe etisk her, ja. Mm. Men jeg lurer på, ikke det eksperimentet akkurat det samme som hun Janne Formoe ble utsatt for da hun var liten? For hun vokste opp, hun er datteren til Kapten Sabeltann, og hun vokste opp sammen med Julius, så vet jeg rett. Ja. Og da har det gått ganske bra med Janne Formoe. Bedre enn Julius. Ja, det er sant, det. Ja, men lever han, Julius? Ja. Ja, Julius. Julius lever. Jeg tror ikke det hadde vært, altså hvis Julius hadde dødd, så hadde det vært sånn, skriv den siste hilsen til Julius på vg.no. Protokoll Julius, hvor du sitter Julius, masse Julius liv i bilder. Altså, det er, du vet når Julius lever, ass. Men er ikke Julius en badass ape nå? Han ble det han satt i bur og onanerte, og det var ikke mulig å ta med barna sine og se på det greiene der. Det var det dummeste du gjorde. Kassa dritt på det. Ja, ja. Jeg tok med barna og så på det greiene. Først da i år skal vi gå og se på Julius, unger, sa jeg. 16-årsgrense, sier Julius nå. Ikke snakk med Julius nå! Hvorfor avbrøt de eksperimentet? Donald og Gua, det går jo så fint. Se, så hyggelig de har det. Men så blir det avbrøt. Hvorfor? Det var ikke sånn at de merkte at her har vi mer kjærlighet å gi til apen. Nei, men det er jo sånn, Harald, er det noen sånn greier på at det er jo stas når ape gjør mennesketing? Gå med sko og bleie, piccolo, vi elsker dem som piccolo, vi elsker dem på bader og masse dopapir. Men når mennesker gjør apeting, sånn som mennesker gjør når de er fulle eller og er apete, det er ikke noe stas. Så jeg tenker at den gutten der gjør apeting. Det er problemet. De avbrøt eksperimentet da sønnen begynte å herme etter apen. Når da lille Donald skulle vise at han var sulten, så begynte han nemlig etterliggende apenes matrop. Sånn. Det er ikke og da tenkte sånn. Kellogg, nå avslutter vi eksperimentet. Så poeng til dere da, kjempebra! Du var kjempegod. Nå er det konkurranse. Hvem er best av etterliggende sjimpanse? Du vinner, Steinar. Altså, jeg har ikke sjans til å følge opp. Ja, nå har den overkroppen også, så er det sånn. Du er jo gorilla, du. Det er kjempegodt. Kristin. Jævla bra, det var faktisk. Altså, av alle, nå tar vi bare, dette er utenfor skjema, men jeg tar det med. Hvis dere måtte ligge med et pattedyr, hvilket dyr ville ligge med? Blåval. Blåval? Sel. Sel? Ja, søt, dette. Jeg tror jeg går for ape. Ape? Ja. Nei, altså, jeg kommer det en gnu, så sier jeg ja, takk. Nå skal vi se en sky av ord som vi har valgt å kalle for ordsky. Vi har nemlig fått Norstat til å stille det norske folkets spørsmål, og jo oftere nordmenn har svart noe, jo større bokstaver. Hva har vi spurt om her? Hæ? Oi, oi, oi. Oi, se på den da. Ja, for en gjeng. Og med meg, Linni Meister. Ja, Linni Meister har lys stemme. Det er mange jenter som irriterer seg, og lyse stemmer på andre jenter. Og med teater, baby. Nei, uten helium? Ja. Herregud, så god da. Heliumsbransjen kommer til å gå kunk hvis alle var sånn. Si hei, Harald. Jeg liker deg veldig godt. Du synes du er flott og maskulin. Hei, Harald. Jeg liker deg veldig godt. Du synes du er flott og maskulin. Men i min teori, altså, Skavlan har også en veldig, veldig lys stemme. Si velkommen til Skavlan. Mitt navn er Fredrik Skavlan. Jeg skulle gjerne sett den Fredrik Skavlan-sendingen her med det panelet. Det har jeg lyst på. Og vi tenker sånn mareritt-sending, sånn 48 timer non-stop Skavlan megabonanza, bare gjest på gjest kommer inn, bare han har truet Erna Solberg på livet, nå gir han et juleplate med Tone Damli Åberge, Linni Meister og Alexander Rybak, ta vel imot Mulla Krekar! Og så gjest på gjest med gjest. Men kan det være hvilken norsk kjendis har du i størst grad masturbert til? Mm. Altså, masturbert? Mulla Krekar. Du må ikke gjøre det før du vet hvordan det stjales. Ja, jeg sa det var feil.
Jeg har gjort det, men jeg har aldri sagt det. Det det som problemet med det dingen der. Det har alltid vært sånn, hva driver du med, Bård? Når foreldrene mine har spurt, så har aldri sagt det ordet. Jeg har sagt alle ting jeg holder på med nå, har jeg sagt. Hva driver du med i Oslo? Ja. Jeg driver med, hva skal jeg si? Er du på jobben, eller? Ja, hva gjør du? Jeg har aldri sagt hva jeg gjør på jobben, da. Jeg gjør det som i livet mening, for å si. Men, men er det ikke noe fell... Er det ikke noe felles mellom disse her? Se på denne samlingen med menn. Eller kanskje menn i gåsøgne. Det en del fjollekarer her. Ja, det ikke det da? Jeg ser at det første gang i Norges historie at Bjarte Tjøstheim inne der er med i en ordsky, og det en premiere for han. Det litt moro. Ja, var ikke så kjent han. Nei, men han når jeg tenker på at han litt sånn svak, litt sånn... litt sånn ikke så sterk som svak jo betyr. Ja, det sant. Flott at det kanskje det. Jeg ser også Hareide Skavlan også en veik, tynn fyr. Ok, det vi har spurt om her er spennende, ikke sant? Ja. Hvilken kjent norsk person som ikke er politiker eller medlem av kongehuset, tenker du har det slappeste håndtrykket? Vi gir et halvt poeng til Steinar og Henrik. Hils på Line Meister, men jeg husker ikke om hun hadde slappt håndtrykk, altså. Nei, det var andre ting jeg hadde fokus på. Jeg ga henne klem, sånn var det vel. Ja, mulig jeg ikke var borte i hendene i det hele tatt, tenker jeg. Ja, fordi jeg tenker at jenter på Line Meister, de rekker frem hånden, men så er det jobben gjort. Ja, problemet er at selv om hun rekker frem hånden, så er det så mye i veien. Så det er... Ja. Det er noen damer man velger å hilse på sånn hånda, sånn Grålen Brundtland, jeg hilser på hånda liksom. Line Meister, klem. Ja, jeg tror. Var... For å kjenne hvordan det er, egentlig. Ja, det var det for min del. Ja. Jeg heiv meg over. Det var jo... Jeg ble nok litt ivrig der, Aline. Ja. Ja. Så du skal ikke ta Gro sånn, og så løfte han opp? Det har jeg lyst til å gjøre med Gro. Har lyst til å løfte opp, og så deiser han opp sånn. Noen sånn t-skjæringer. Ja, det hadde vært kjempegøy. Jeg tror hun lengter etter det. Det tror jeg hun savner. Å bli kastet litt på. Fordi jeg tror hvis du løfter Gro litt opp sånn, så går skjørtet ut, så daler hun stille ned. Hva har jeg sett på meg, da? Men klemmer dere bare damer for å kjenne brystpartiet? Nei, bare Linni. Okay. Ja, altså, man kan ikke stikke det under en stol at når man klemmer en dame, så kjenner man etter. Man kjenner etter. Ja, men det gjør også når jeg klemmer menn. Kjenner du etter der nede, da? Alt det. Ja, men jeg klemmer aldri. Jeg klemmer deg aldri. Ja, det gjorde jeg ikke med Lilly. Altså, det var her. Jeg begynte ikke å parre meg. Jeg reagerer nesten like negativt på et alt for hardt håndtrykk. Jeg føler liksom, åh, helvete, hva er det han... Du føler du skal kompensere for noe. Det er veldig sånn der... Jeg er ikke så lur, jeg ser ikke bra ut, men kjent på den her. Ja. Men det som for jeg gir alltid et ganske sånn fast håndtrykk, men, og jeg er veldig sånn bevisst på at jeg skal gi et sånn inntrykk at jeg er litt sånn sterk og sånn, og ser folk inn, og så sier de sånn, ja, hva heter du da? Jeg heter Kåre, og så sier jeg, ja, jeg heter Steinar, og så er jeg så opptatt av hos, hva er det du heter igjen? Jeg glemmer at jeg var sånn. Men Henrik Ibsen, vår nasjonaldikter, sa om håndtrykket, den der ei har forfået vasket sig efter toalettvisitan, kan bruke håndtrykket til at kvide sig med resterne av skiten. Det var ikke Henrik Ibsen på det beste, men det var Ibsen like forbanna. Da skal vi fokusere på noe mange av oss liker sånn i teorien, men i praksis ikke er så glad i, nemlig kunst. Den amerikanske kunstnerduoen Melamide og Komar gjennomførte en spørreundersøkelse i 14 land, der folk ble spurt om hvordan deres drømmemaleri skulle se ut, hva det skulle forestille, om det skulle være utendørs eller inndørs, hvilke farger, og så videre. Og ut fra disse spørreundersøkelsene, hvordan tror dere drømmemaleriet til danskene ser ut? Det er noen røde pølser og noen nakne damer og tivoli. Drikking midt på dagen. Ja. Så dere tipper pølse og øl? Jeg tipper en bilde av en lesbisk prest. Jeg er veldig opptatt av i Danmark. Bare bildet. Det er grått og dus, og så midt i bildet så står det en lesbisk prest. Ok, skal vi se hva som er danskenes mest
önskade bilde I följe denna spörundersökelsen. Sån ser detta bilde ut. Nej, men de ville ha flagg, ville de ha ballettdansare? Att det de sa att Det strippare det där. Strebekongens pia. Vi skulle ha likväl ha en fyr där som står och ser på dessa lättklädda barna med flagget I topp. Det ville ha det. De ville att det skulle vara en festlig anledning, men de ville inte ha någon kända person där och de ville ha mycket av färgen blått och så ville det vara grönt på andra plats och så ville de ha lite skog. Litt sjø og litt fjell. Oi, så rart man skal si, så hva vil du ha som kunst? Og så putte på sånn? Det blir forferdelig. Forferdelig, det veldig bra! Hva vil dere se på norsk teater? Folk bare velger sånn, jeg vil se... Nå vi jo kjernen til hvorfor få folk går og ser på teater. Hvis vi spør hva har du lyst til å se på teater? Det ville jo ikke funka, for da ville plutselig masse folk kommet og sett på det de helst ville sett. Det sånn på de forestillingene folk vil se, det det jo fullt. Nå skal jeg ikke si mer om den saken. Men, ok, så dette danskenes mest ønskede bilde. Hva tror dere amerikanerne helst ville se? Samme, bare tjukke da, tjukke barn. Movie stars, cheerleaders, monster trucks, sånne ting. Ja. Monster truck tror jeg altså, svær monster truck. Eller det amerikanske flagget rammet inn, det tror jeg altså. Ja. Ok, her, amerikanerne ville ha mye av det samme som danskene. I tillegg vil de ha en hjort. De ville ha en kjernefamilie, og så ville de ha nasjonens grunnlegger George Washington. Det jo det samme bildet, så å si. Ja, det det som overraskende. Tror du George Washington føler seg litt malplassert akkurat der han står? Så litt sånn ensom ut på sletta der. Ja, jeg vet ikke helt hvordan han skal gjøre seg. Det som overrasket kunstnerne mest var egentlig ikke hvor forskjellige smaken til folk I ulike deler av verden var, men hvor lik den var. Hvis vi ser på det amerikanske bildet og sammenligner det med Kenias favorittbilde. Så hjorten byttet ut med en flodhest, og George Washington med Jesus. Ellers det jo ganske likt. Ja, hadde det vært I Norge, så hadde vi flodhesten vært byttet ut med en elg, og Jesus med Erna Solberg. Eventuelt omvendt. Bård, der kan du se kamera og trekke tilbake. Jeg har fått beskjed av Arbeiderpartiet om å si det. Jeg gissel fra Arbeiderpartiet. Jeg mener ikke. Her finnenes maleri. De ville ha en elg. Det noe som graver. Ja, en familie som ikke slapper av, men som står og jobber og graver. Vil de se det? Elgen sjefen over dem. Ja, men det veldig rart bilde å se to som graver. Det rart at elgen ser på dem, men det rart. Ja, men så flott. De sitter der og sier, kommer du ihåg når vi gravde et hull I bakken? Ja, det var roligt at vi hadde det på veggen. Det ingenting der, det ingenting å vokse på, det ikke noe å lære. Vi så ikke den elgen som slår bak oss. Nei, vi gjorde ikke det, for vi gravde. Nei, men vi som ser på, vi lærer, vi da. Akta deg, elgen kommer like bak! De graver en elgegrav, kanskje? Ja, det elgefelle de graver. Hvis jeg hadde sett en dame I skjørt som var nesten like stor som en elg som stod og gravde, så der på det bildet her, hun en kjempedig rundt dame. Ja, jeg trodde først hun var naken, må jeg nå si at jeg skjørte. Ja, det hudfarget kjole. Ja, det hudfarget kjole, det det populært I Finland. Hva kommer det at hudfarget tusjen nesten mulig å få tak I? Jeg kan ikke si hudfarget tusj. Fordi hudfarget kommer ut fra hudfargen til hvite etniske nordmenn. Tenk om man sa den var liten. Send meg hudfargen! Nå! Fordi du alltid har svart tusj, det jo der brun tusj her. Men jeg skal ha hudfarget, takk. Ja, det alle fargene vi har, det. Vi skal til fordommenes ærlige sønn, nemlig statistikken. For før hadde man ofte sånne diskusjoner, husker jeg sikkert, hvem liker du best I Beatles? Det Paul, John, Ringo, George, kanskje Jeff? Men nå jo ikke den diskusjonen så relevant lenger, så nå lurer jeg I hvert fall mye mer på, hvem liker folk best I gitarkammeratene egentlig? Du har lurt på det, ikke sant? Dette rangere, det veldig skummelt, for de jo en enhet. Det. Vi har nemlig spurt det norske folk. Hvem liker du best egentlig av Halvdan Sivertsen, Jan Eggum, Lillebjørn Nilsen og Øystein Sunde? Nei, dette uetisk. Dette kan man ikke gjøre. Jeg veldig fan av Halvdan og Øystein. Ja.
Jeg var veldig fan altså, av det. Er ikke det helt åpenbart at de er det mest populære? Så dette er dårlig gjort overfor Lillebjørn Nilsen og Jan Egge, men jeg... Og, kan, ja. Og vet du hva jeg har hørt? På konsert er det faktisk Lillebjørn Nilsen som ofte får mest applaus. Mener du? Ja, ofte sympati da. Ja, det er ikke sant. Jeg tror altså, fordi jeg har hørt en del på Jan Eggum i min ungdom. Lillebjørn Nilsen et sånn Oslo-fenomen. Jeg liker han, og Øystein Sunde likte foreldrene mine og hørte på det i bilen når vi kjørte rundt omkring i Norges land. Mm, skulle ikke noen spesielle steder, bare kjørte rundt. Vi kjørte rundt, og du bruker opp noe bensin. Vi er snart fremme, ja. Steinar. Vi er snart fremme. Vi har leid det nytt i år. Ja. Og, men Halvdan Sivertsen har liksom ikke noe forhold til, og jeg synes ikke de låtene sånn der kjærlighetsvisa, homoerotisk kjærlighetsvisa. Ingen er så god som du, Dag. Ingen er så god som du. Det er det det handler om. Nei, jeg synes jeg, de der låtene han skurrer litt for meg, ja. Halvdan Sivertsen-låtene. Ok, så du tror at folkedypet mest glad i... Jeg tror, altså, jeg tror Øystein Sunde er mest, har mest folkeland, er artig, kjekt å ha, bleiskiftarbeider, markebiller, og noen gamle motforsager. Jo, man tar jo aldri tak i de vanskelige tingene i livet, sånn som Jan gjør, da. Det er, nei, men det vil ikke folk ha, ikke sant? Det blir, nei, det blir for dark, det, igjen, det blir for sytete, og det blir, Nilsen blir for, det blir for mørkt. Folk liker den kvikkassen, som er sånn kjapp, overbelungt, terning, mestepakkeassistent og alt. Rykte forteller at du elsker meg. Hvem liker du best nå som voksen kvinne? Klager. Jeg liker ikke sånn klagedamer, klagemenn og klagemusikk. Nei, tante til Beate, hun går inn i gata. Er det klaget til det? Så er det for vanskelig. Klaging, det vel? Det er jo sorgmunter. Ja, man har så vanskelig grev, og jeg prøvde å spille ting på pianoet. Det er for vanskelige akkorder. Det er veldig lett, det er bare tante til Beate, hun går inn i gata i gamle. Ok, dere går for Øystein. Da går vi for Øystein, det vinter. Dere går for? Du. Jeg er jo glad i Halvdan Sivertsen nå, men jeg tenker kanskje han har blitt litt... Hvis den er spurt om nå, så er det at han er jo mer folkekjær på grunn av det programmet. Ja! Med Vinny. Ja, med Vinny. Så derfor, kan det jo være Halvdan. Vi kan ta Halvdan siden dere har Øystein. Den gitarkammerat som det norske folk liker best er... Bare la oss holde på stemningen litt til, spenningen, for dette er veldig spennende. Hvorfor er det ikke trommer? Ok, den gitarkammerat som det norske folk liker best er... Skal vi se da? Der tappte Jan Eggum, men hva med Halvdan Sivertsen? Det er Øystein Sunde, mine damer og herrer! Poeng til dere! Ok, nå kommer det et veldig, veldig vanskelig spørsmål vi har spurt det norske folk om. La oss si da at gitarkammeratene skulle utvide og få med et femte medlem. Også spennende tanke. Hvem skulle det være? Og vi har nemlig spurt av norske folk. Hvis gitarkammeratene skulle utvide med en person, hvilken artist synes du hadde passet best? Hvem tror dere får det største navnet i en ordsky? Jeg tipper at folk sier Bjørn Eidsvåg. Bjørn Eidsvåg. Skal vi ta Anne-Grethe Preus? Vi tar Anne-Grethe Preus for humorens del. Den norske folk er klare i sin dom. Kurt Nilsen er den femte G-kamerat. Ok, vi kan jo alle byttes ut, eller som det heter i det gamle ordtaket, ingen er uerstattelig, sa kjæringa, og skjærte av seg faktisk begge armene og beina og nasene med en sløv kniv. Helt forferdelig. Nærmer vi oss slutten. Dagens tapere er... Bård og Kristine, og vinneren er Steinar og Henrik! Takk for i dag! Neste uke kommer Else Kåss Storeset, Thomas Gjertsen, Espen Behr og Nicole. Kom og ønsker hverandre god jul på den gamle måten. God jul! God jul! God jul! Ha det godt, Jens, for uke! God jul!